President. Med de foreslåtte endringene i introduksjonsloven inviterer regjeringen Stortinget til å gjøre målrettede og viktige grep for å styrke integreringsarbeidet i vårt land. Og helheten i de fremlagte forslagene tydeliggjør den kursen som regjeringen legger opp til, nemlig deltakelse i arbeidslivet som det viktigste politiske mål, og at veien til dette går gjennom det enkelte menneskets ressurser og muligheter. Det er fint og godt å konstatere at alle partier på Stortinget er enige om denne tilnærmingen, og at det er bred tilslutning til de fremlagte forslagene. Og vi noterer oss også den utålmodigheten som opposisjonen har på dette området. Og det er bra. Ikke bare for den enkelte innvandrer, som det selvfølgelig er den sentrale i dette, men også for Norge som nasjon, hvis vi ser det i et litt lengre tidsperspektiv. I globaliseringens tidsalder er integreringsarbeid og våre grunnleggende holdninger til det som er nytt og annerledes viktigere enn noen gang. Jeg er helt sikker på at morgendagens vinnere, ja, det er de samfunn som vokser på nye impulser, og som tar de menneskelige ressursene i bruk uavhengig av bakgrunn. Samfunn som bygger på toleranse og gir alle trygge rammer om forskjellige liv. Taperne blir de samfunn som gjennom beskyttelsesmekanismer marginaliserer det nye og henviser de som faller utenfor til trygdekontor og kriminalstatistikk. Ingen beskytter seg til fremgang. Det er løfterikt med de signalene som kommer fra regjeringen om nye tiltak. Og jeg er sikker på at statsråd Sanner på sin turné opplever en stor entusiasme, forventning og pågangsmot hos svært mange av de han møter. Det har i alle fall vært min erfaring i møte med nye landsmenn. Og jeg synes det er viktig at det arbeidet vi går inn i, som vil handle om nye saker og nye initiativer, er bygget på en positiv inngang. En inngang som handler om forventning til våre nye landsmenn, og ikke på elendighetsbeskrivelse, selv om det selvsagt er mange som har en krevende livssituasjon og sterke livshistorier i dette. Introduksjonsprogrammet med opplæring i norsk og samfunnskunnskap er det viktigste virkemidlene vi har for å bidra til nye landsmenn. Og det er mye bra i norsk integreringspolitikk, men statistikken forteller oss dessverre at det fortsatt er mye å ta tak i. Og for Høyre er integreringspolitikken et satsingsområde i tiden som kommer, og vi gleder oss til de initiativene regjeringen har bebudet. Takk.